Hei, hei. Kan du hjelpe meg? Jo, jeg har en... Jeg har som en vest, så. Jeg vil du skal si fikke. Så. Jeg skal ha som rør i fikkene her. Og på baksiden kanskje også, beroende på hvor mye folk. Men gjennom fikkene, det skal være som hål, så jeg kan ha som sladene, for sladene da. Går det? Ja, fast jeg tror det er Linda du måtte prate med da. Förlåt? Linda. Hon är inte här. Linda, okej. Okej. Okej, men det går i alla fall, du tror det? Ja, jag tror om du visar henne så hon vet bättre. Hon vet bättre, okej. Så har jag avtryckat den här ute. Okej, men tack ska du ha. Tack.